Skånevik er best, ingen protest. Fantastisk. Dere går på Skånevik skole, og dere har ringt til meg og sagt at dere skal ha en dans for oss. Stemmer det? Ja. Hva heter denne dansen? Til Dovre faller. Til Dovre faller. Det er ganske lenge det. Forresten, dere som bor i Skåne, kan alle se huset deres bak her nå, eller om det er så høyt oppe nå? Mitt hus er nede der. Hvorfor er det så kjekt å bo i Skånevik? Det er ikke så mange folk, og alle kjenner alle, og det, man kan gå ned i sentrum og sånt. Koseligt. På 17. mai, det blir jo en litt spesiell 17. mai i år. Hva skal du gjøre på selve dagen? Jeg tror vi skal være hjemme. Er det like greit i år, så lenge du får pølser av is og sånt? Ja. Ja. Du kommer ikke ha dere øvd på denne dansen, skal vi se nå? Vi har møttes en gang og øvd, og så har vi øvd litt alene hjemme. Ja, vil du si at dere er knallflinke? Ja. For en flotte bunad du hadde. Takk. Jeg gleder du deg mest til på selve 17. mai? Sikkert være med familie og spise is. Spise is og den slags, ja. Vi må snakke litt med de voksne her også. Du er vel lærer for noen av de, tross alt, er du ikke det? Ja, for hele gjengen. Ja. Mm-hmm. Dere har ikke hatt undervisning det siste, bare øvd på... Vi har bare øvd den siste veken. Nei, disse er så flinke, så de har øvd hjemme og tatt initiativ til det. Og så har vi samlet en gang. Ja. Og så er vi klare i dag. Og for en plass vi har funnet for å ta dette opptaket. Du bor oppe på toppen her, du? Det gjør jeg. Og Camilla, som står her på siden. Ja, Camilla, ja. Ja. Du ser jo absolutt hele Skånevik her. Du ser ganske store deler, ja. Trenger ikke betale deg inn på blusen en gang. Nei, faktisk ikke. Hva er det sangen heter nå som du skal få høre? Til Dovre faller. Til Dovre faller. Bli med på festen! Hiv på deg dressen! 17. mai! Nei, vær for... 17. mai! Hoppe på ned i her! 17. mai! Glem aldri hvorfor! 17. mai! Hva det er godt for 17. mai! Rop det ut som i Eidsvolls haller! Enig og tro til Dovre faller! La meg fortelle om Norges historie, om grunnlovsmennene og alt det de gjorde. De satte sammen alle 112 og laget lov for Norge her på Eidsvoll! I 400 år ble vi ledet av dansker, så tappte vi en krig, og det skapte vansker. Kielfrøen ga oss dessverre som en pakke, for Norge var det bare å bukke og tøkke. Men for noen menn i 1814, dette er et år av den særlige sorten, så får det være nok, ikke sitt der og stå. Nei. La oss til å lage vår egen lov! Ja. Bli med på festen! 17. mai! I på adressen! 17. mai! Hun har i vær for... 17. mai! Hoppe på ned igjen! 17. mai! Glem aldri hvorfor! 17. mai! Hva det er godt for! 17. mai! Rup det ut som i Eidsvolls haller! Enig og tro til Dovre faller! Det er ut som i Eidsvolls haller. Enig og tro til Dovre faller.